Jeg har aldri forstått hvorfor jeg har så store problemer med å bæsje hos andre. Før holdt jeg meg helt til jeg var hjemme, selv om vi bare var kommet til forretten. Før taklet jeg ikke å bæsje på offentlig toalett, på byen eller på fest. Jeg kjente på angsten, og svetten begynte å renne. Jeg turte ikke engang å etablere for kjæresten min at jeg bæsjet. Vi som liksom skulle dele alt. Oi, jeg glemte noe på jobben, jeg. Hvor kom jeg på? Jeg glemte noe på jobben, så jeg må... Noe fuck. Nei, Jesper. Skal du bæsje, eller? Nei. Nei, for det er ledig her. Det er ledig der, ja. Ok, da er det bare å... Da er det bare å tisse, da. Bare gønne på. Ja. Jeg aner ikke hvorfor jeg ikke klarte å si det som det var. At jo, jeg sto i kø for å bæsje. Jeg kunne ikke forstå hvorfor det ikke var sosialt akseptert. Hvor skal du? Det er tomt for palmolive handsæbe. Den er helt tom, altså. Det blir tubbutikken, da. Hvorfor måtte jeg lyve om det mest naturlige i verden? Bør ikke omverdenen akseptere at mennesker bæsjer? Hvorfor var jeg livredd for at folk skulle høre at jeg satt på do? Bør ikke det være helt greit? Jeg hadde kjent på følelsen lenge, og jeg var lei av å skjule hvem jeg var og hva jeg gjorde. Tiden var overmoden for å heve stemmen og slå et slag for alle bæsjerne. Jesper, er du ferdig, eller? Nei, jeg er faktisk ikke ferdig, for jeg sitter her og bæsjer. Og ja, det er fest! Men det er 2013! Skal ikke man kunne bæsje på fest? Jo! Jeg bæsjer, jeg! Ja, det gjør jeg! Du bæsjer, du! Alle bæsjer! Ja! Det må da være lov! Ja, det må da være lov! Jeg hadde sett meg lei på et liv i fornektelse. Det var en dag i parken som skulle bli min åpenbaring. Det var der jeg så det. Alle bæsjet. Hunden på plenen. Babyen i mors armer. Ingen skam, bare frigjort bæsjing. Det var da jeg bestemte meg for at nok er nok. Jeg ville også bæsje fritt. Hva da? Det er Guds natur der. Det er en naturlig ting å gjøre, er det ikke det? Du bæsja den bikkja di også, du gjorde det. Babyen også. Bæsje! Det er skikkelig dritt her, altså. Skjønner du? Du da? Jeg bæsja, jeg har ikke bæsja. Hvem er det som er bæsja? Selv om jeg sa det i sted, det var ikke jeg, for jeg har bare tissa. Jeg har ikke bæsja. Men hvem er det som er bæsja? De har René. Han kom ut da jeg gikk inn for å tisse. Har du bæsja, eller? Du, si meg, bæsjer du på fest, eller? Hæ? Hva er det som feiler deg? Jeg har ikke bæsja. Det er ikke det jeg kom inn til, for å si sånn. Du bæsjer på fest, da. Jeg tar og trekker opp for deg, da, Diarene. I en liten periode hadde jeg seiret over fordommene. Men jeg ble til slutt et offer for dem. Kampen om fullstendig aksept for å bæsje hvor man vil, når man vil, er lang og tung å kjempe alene. I hvert fall med den lukta. Alle mennesker gjør det. Det er helt naturlig å ta en bæsj, og da er det ikke gjerne tilgjengelig fasiliteter. Tror du blir meg? Bli med deg. Jeg gjør en ting som er helt naturlig. Jeg satt her og bæsje. Er det ikke lov å bæsje nå? Det er ikke lov! Andrea, hva er det som skjer? Andrea, nå må du gjøre noe. Jeg har funnet en politimann som ikke bæsjer. Han har magisk fordøyelsessystem, han også. Når selv overmaktene satt en effektiv stopp for mitt korstog mot fri bæsjing, sier det seg selv at man er maktesløs. Er det en ting jeg har lært på min reise, så er det at bæsjing forblir en av de siste tabuene mennesket har å bryte ned. Og det er leit, for jeg må så innmari drite.